Mye. Oi, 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 oi. Du, det, ja, se her, han får det til. Det havner fort I drueskåla her, men... Du, og dette her begynte du med noen flere uker. Det, her, det flere karrierer du kan følge etter hvert, merker jeg. Ja, jeg tenkte hvis jeg rykker ut av do, så kan jeg melde meg på norske talenter også. Men du kan knekke armen. Sånn. Ja, det bare... Mm, og så bare... Ah! Mm. Wow! Hey, you. Ola, jeg litt så spent på hva du skal gjøre nå, for jeg har bare hørt noe om en frykt. Ja, nei, jeg egentlig visste ikke om det med talent og sånt, men vi skulle jo ha litt sånn partytriks og sånt, så jeg tenkte egentlig at nå har jeg aldri egentlig vært på TV og sånt, men for anledning så tenkte jeg bare skulle spise en banan, rett og slett. Akkurat. Det rett og slett ditt partytriks. Ja. Jeg har da altså en liten sirene inni meg. Du har en sirene inni deg? Ja. Ok, dette stas. Ok, ja. Ingeborg, jeg har hørt at du god på badeand. Ja, vi prøver på det. Vi må avslutte med dinosaurlyden. Til her.